Hvem lager den beste eksplosjonsscenen? Let's go! Vi er i Lier, folkens, og i dag skal vi lage de beste eksplosjonsscenene i norsk filmhistorie. Vi skal bruke Hollywood som inspirasjon. Vi har til og med oss Hollywood-kamera. Boom! Vi har med oss Pål Morten og gjengen fra Fikseren, og vi har ett forsøk hver på å lage den beste eksplosjonsscenen noensinne. Vi har med oss kostymer og rekvisitter som vi skal bruke til å lage vår beste karakter. Noen er fra Joker, jeg er fra Bad Boys. Det er mange som sikkert tenker Dwayne The Rock Johnson var aldri med Bad Boys, men folkens, jeg er Will Smith. Da kjøres man igjen. Slutt på det. Ingen som tenkte på det. Mener du, ingen tenkte det? Ingen tenkte, åh, han prøver å være The Rock. Det er mange som tenkte, det er mange som trodde. Jeg tror folk tenker du er Martin Lawrence her da. Jeg tenkte du var The Rock. Du tenkte jeg var The Rock? Annika? Det setter jeg pris på. Hei, Karsten, hvor er du fra? Jeg er MacGyver. Den beste fikseren i gamet. Martha er Hitler, og vi skal... Jeg er ikke Hitler! Er ikke du Hitler? Jeg er en mafia! Har du byttet? Nei! Kan du noe historie? Eller? Jeg trodde det var derfor du skulle ha den i midten der. Nei, jeg er en mafia. Mafia. Ok. Martha er Hitler. Nei. Vi skal ta i bruk egentlig ganske svære eksplosjoner i dag. Er det ikke det, Karsten? Jo, stort smell. Ja. Og nå gjelder det å se kulest ut. Mens det smeller. Mm. Er det noen som er redd, eller? Hvordan er du, Martha? Jeg er dårlig i magen. Vanskelig å holde et straight face når det smeller bak deg. For jeg er liksom en veldig sånn... Hvis jeg sklir litt, da skriker jeg så sjukt. Er du klar, mister? Jeg er klar. Nervøs? Nei, jeg har aldri vært nervøs i mitt liv. Åh, du er så teit. Nå er du med, Annika. Jeg er jo kjent i fjerdetasje for å være et ganske bra pokerfjes. Men i dag skal jeg også være et bra jokerfjes. Ok, hvis du ser det altså. Personlig så er det jeg som har arbeidet mest med skuespillerfaget. Men Annika har jo vært i Tornerose. Ja, takk, Magan. Vær så takk. God. Jeg spilte en fe i Tornerose. Å, oh, ja. Visste du det? Unnskyld meg, men jeg har gått 10 år. På teater på Stord. Ja, har du det? Har du ikke et ord. Hvilke film var du med sist gang? Nei, jeg har spilt Kapten Krok. Jeg har spilt... Stalin? Nei, ingen fra andre verdenskrig! Ingen fra andre verdenskrig! Og da skal vi se hvem er det som klarer å lage den beste eksplosjonsscenen. Endelig er vi her, folkens. Vi har med oss Mikkel Bratt Silseth, legenden, stjerna, ikone, ringreven. Hva mer, Karsten? Stjerneskudd. Ja, det er riktig. Det er helt riktig, tenker jeg. Det er innenfor. Han skal bedømme vår eksplosjonsscene og se hvilken som var best. Og hva er det du ser etter? Så da ser jeg etter hvor mye patos og følelse får du klemt inn i den korte seansen før eksplosjonen. Det er jeg veldig spent på å se. Men kan jeg få spørre et spørsmål? For konkurransen er hvem lager beste scenen, ikke hvem som er beste skuespiller. Sant? Helt klart. Ja. Definitivt. Det er helheten. Det er helheten. Scenen, det er helheten. Ja, helheten. Men skuespillet er jo en stor del av helheten nå, Karsten. Ja. Sant? Ja. Ok, da. Ja. Jeg har bare sett skuespillet mitt i denne videoen, og... Karsten, må ikke snakke deg ned. Nei, det er ikke lov, faktisk. Det er ikke lov. Annika, hva tenker du? Jeg gleder meg. Jeg har aldri gledet meg så mye til noe i hele mitt liv. Mikkel, jeg må være ærlig med deg. Jeg tror vi kan være enige alle sammen om at det var utrolig vanskelig å lage den eksplosjonsscenen med tanke på kulda.
Ja, hjalp det dere, eller var det, liksom, var det til hinder? Jeg følte det hjalp meg å komme litt i karakter. Ja, det er spennende. Her er plusspoeng med en gang. Kommer godt i karakter, ja. Jeg bryr meg ikke om kulden. Nei, åh, ok. Ja, det er fint. Nå er jeg spent, kanskje. Alt handler om kunsten. Ja, jeg er helt enig. Er det en ekte eksplosjon? Det er helt ekte. Spent. Jeg var veldig redd for at lyden skulle være veldig høy når jeg gikk derfra. At jeg skulle liksom gå sånn og så. Men hvis dere har fått en ekte eksplosjon, da vil jo kroppen reagere. Men hvis jeg ser forventning til at nå kommer en eksplosjon, da er det, det er minuspoeng. Ja, ja. Det er harde minuspoeng. Ja, ja. Vi styrer minuspoeng, ja. Ja. Mister Karsten pusten. Ja. Neida, jeg har masse selvtillit. Ja, bra. Veldig bra. Jeg synes det gikk helt fint, egentlig. Jeg følte jeg ikke hadde så store problemer. Veldig fornøyd med egen innsats. Gikk som smurt. Wow, kjolen gir selv til litt. Dette blir spennende. Kjempespennende. Strap on, gjør dere klare. Ta på setebeltet. Vi skal på tur akkurat nå. Planen er at jeg våkner opp ved siden av en bombe. Her er bomba. Jeg skal springe, spurte hardcore rett mot den bilen. Jeg skal skli over panseret. Akkurat det jeg sklir over panseret, da sprenger bomba. Jeg ser dritkul ut. Vinner konkurransen. Det er dets plan. Jeg håper han liksom flagrer i vinden mens jeg sklir. Jeg er mest redd for at jeg skal ødelegge bilen til NRK. Dette kan gå veldig gale. Det kan bli veldig dyrt for meg. Jeg har alltid hatt en drøm om å være MacGyver. Og også å ha en hardcore eksplosjon skje rett bak meg. Altså, hvem er det som ikke drømmer om å gjøre det, da? Hadde jeg lagt denne på Oslo S, så hadde jeg stengt ned hele Oslo i 4 dager. Kanskje det jeg skal gjøre neste video. Skriv i kommentarfeltet hva du vil vi skal plante i bomba. Husk da, Karsten, du har bare ett forsøk. Ett forsøk, kanskje? Trenger ikke det engang. Ah. Oi, hva er det her, ja? Bare se på fjeset mitt mens jeg gjør det. Ja, gjør det bare. Jeg gleder meg sånn, Karsten. Det blir dritbra. Get him, Karsten! She's gonna blow! Unnskyld at du skrek. Ødelagte jeg scenen nå? Jeg holdt kjeft. Men du var dritbra, Karsten. Du, eller jeg lukket øynene gjennom hele greia. Men du, jeg hørte smellet. Det var veldig bra. Spar stående applaus til etterpå. Jeg hentet inspirasjon fra basically den beste tiden innenfor eksplosjons-TV, som er 90-tallet, og den beste serien fra 90-tallet, MacGyver. Så jeg har laget Mac Blomvik. Det er en fantastisk bra film. Ja. Spar grininger til etterpå. Tusen takk for meg. I got a bad feeling about this. Oh, it's a bomb. Murdoch. I got to disarm it. This should work. It didn't. Okay, which one do I cut? Which one do I cut? Which one do I cut? So many came. Green, yellow. I'm gonna cut all of them. Just cut all of them. It's gonna blow! Det var bra. Veldig trutt i sjangeren. Ja. Jeg prøvde å holde meg så mye til MacGyver som jeg kunne. Ja, veldig deilig den klisjeen med den siste. Det ser nesten ut som om man har fått regi. Sørg for å holde hodet oppe.
så kamera ser deg hele tiden. Og det er noe veldig sånn deilig, det er noe veldig sånn deilig klisjéfullt sånn skuespill i det. Som er sånn, det er mer modell enn det er en situasjon, liksom. Veldig stas. Det er plusspoeng til Karsten. Tusen takk. Den kom heller ikke med regi, det var ren natur. Det var ren... Ja, det er bra intuisjon, da vet du. Ansiktet må fri. Åh, det var herlig. Gleder meg til neste. Da er døra meg. Wow. Dette er en likpose. Planen min er å være en sånn beinhard italiensk mafiamann. Mafia. Jeg tror de kommer til å bli mektig imponert. Åh! Hvor er det jeg skal filme? Ikke borte med Bombo. Så nærme Bombo. Ja, dette holder. A big fellow. Jeg er redd for at Bombo skal ta fyr på meg. Jeg tror jeg er den minst tøffeste av oss alle i dag. Og så er jeg så klart utrolig redd for å ikke holde a straight face når det skjer. At jeg liksom skal i slow motion. Jeg vil jo være kul. Men om det allerede er ødelagt for meg, da kan jo veldig godt være. Skriv i kommentarfeltet om jeg alltid bør ha denne barten. Magan, ha tro på meg. Du klarte en tro på deg. Å, herregud. Jeg kommer til å smelle og sånn. Herregud. Blir det bra? Jeg føler deg ikke. Jeg føler deg ikke. Vær selvsikker. Ganske usikker på dette. Martha, det ble dritbra. Det var jævlig badass. Jeg ble veldig nervøs nå. Jeg er en voksen mann. Ja, det er det du er. Tony! Ja. Du er en mann. Du stenger følelsen din inne. Åh, jeg er så veldig redd. Husk at du bare har ett forsøk, Martha. Tusen takk, Annika. Ett forsøk. Fucker du det opp nå? Ok, jeg er klar. Herregud. Just when I thought I was out. They pulled me back in again. Wow! Det var bare ... Jonas, du fikk det på kamera! Oh, wow. Takk, jeg følte deg ikke i sted altså, når jeg begynte å grine. Ja. Da var jeg usikker. Wow! Wow, Martha! Glittre! Jeg er jo glad i old Hollywood. Og når jeg tenkte eksplosjon, så var min første tanke Gudfaren. Truing, skyting. Jeg liker veldig godt stilen. Så det er det jeg har gått for. Jeg er svært stolt. Kult. Det er godt å høre noen som tror på deg selv. Det er bra. Ja, ja, det er råbra. Wow! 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 I told you not to fuck with me. And now you're going to swim with the fishes. Hello? It's me. How is it? It's done. I gave him an offer and he refused. Good. Good boy. Uh-huh. I got one more job for you. But you know this is gonna hurt my Italian family. Just when I thought I was out.
pulled me back in again. Martha Laustad, det var veldig gøy. Jo, tusen takk. Det var skikkelig kult. Tusen hjertelig. Så plusspoeng for en ting du fikk der var, det var plutselig så begynte man, når skal den, hvordan skal den eksplosjonen komme? Ja. Det var fett. Det lurte jeg ikke på med deg, skjønner du, Karsten. Det var veldig klart og tydelig. For jeg kalte deg Hitler, husker du det? Ja, jeg husker det, jeg husker det. Dette var ikke Hitler i det hele tatt. Men glem ikke noe om noen kaller deg Hitler. Nei, vi gjør ikke det. Du svinner ikke fra hovedet fort da. Planen min i dag er å lage den beste scenen. Jeg skal lage litt bål foran her. Hvis dere ikke har merket det, så skal jeg nemlig forestille Joker. Så dette skal være byen som står i flammer i forgrunnen. Hvis jeg får stående på fingeren, kan fingeren ta fyr? Sånn. Ok, Karsten, du skal ligge her oppe. Du har kanskje ikke fått beskjed om dette, men det er du som skal bli sprengt. Er det meg? Kom her. Nei, du kødd. Hæ? Du skal ligge der først, og så skal vi filme det, og så etterpå når vi skal sprenge, så skal du få flytte deg. Ikke noe personlig, men jeg liker deg. Men jeg har lyst til å prøve hvordan det føles hvis jeg hadde sprengt deg. Det ser ikke ut som du liker meg. Karsten, prøv å legge deg ned her. Du skal ligge her. Ok. Ok, så for å oppsummere så har vi flammen i forgrunnen. Vi har deg, Karsten, som ligger som en baby. Husk, ynkelig. Ynkelig. Og vi har meg som superskurk. Ja. Dette kan jo ikke gå annet enn veldig bra. Jeg er nervøs. Jeg er mest redd for egentlig å skuespille, for jeg er livredd for å skuespille. Jeg er også redd for eksplosjonen. Jeg er redd for å skvette. Men jeg er aller mest redd for å gå ut av karakter. For å begynne å fnise. Og for å bli genert og usikker og redd. La oss gjøre det. Fuck. Ok. I just do things. Det var dritbra. Bra jobba for et skuespill. Acting! Ja, folkens. Jeg har gledet meg veldig til å vise dere min scene. Dette har kanskje vært en av mine vanskeligste roller å spille. Og jeg måtte gå et virkelig mørkt sted i meg selv. Det har vært en veldig transformativ opplevelse. Og jeg er utrolig stolt av resultatet. Så nå gleder jeg meg veldig masse til at dere skal få se hva jeg har gjort på stedlista. Do I really look like a guy with a plan? You know what I am? I'm a dog chasing cars. I wouldn't know what to do with one if I caught it. I just do things. Do things.
Wow. Det var veldig gøy. Så du øynene? Ja, men det, tenkte, det er jo akkurat det jeg snakket om. At jeg så et øyeblikk der. Der kom eksplosjonen. Yeah. Du skvatt virkelig. Men du gikk videre. Det var veldig gøy. Veldig gøy. Takk. Det var nesten litt sterkt å se det selv. Jeg skjønner det. Nei, det var veldig, veldig gøy. Nei, jeg er kjempefornøyd. For alle har spilt så bra før. Acting! Hvem var motspilleren der? For det var liksom det som... Det var liksom ikke helt virkelig redd. Jeg var livredd. Ja. Han ødela filmen til Annika nesten. Nei, det gjorde han ikke. Nei. Men det var nesten. Kunne vært mer intenst, kanskje. Takk for fine ord. Ok, folkens. Planen min er at jeg skal ha en face-off med Annika. Eller The Joker. Komme ut av eksplosjonen med ære. Og integritet. Ja, jeg skal gjøre så godt jeg kan. Ja. Men husk at du har plukket den dårligste skuespilleren. Mm, jeg vet det. Jeg prøver å få fram kontrasten på hvor dårlig hun er, så folk kan se meg skinne. Jeg prøver å dytte folk ned, så jeg kan dytte meg selv opp. Så det er egentlig det som er planen. Kutt det her. Ikke ta det med. Ja, jeg er redd for eksplosjoner. Så jeg var i militæret tilbake i tiden, som du så i militærvideoen. Og jeg har sett mye. Og det vekker vonde minner, men det er, dette er for dere, og dette er for kamera. Så bla, bla, bla. Klar? Mye prat. Ja. La oss se litt action. Åh, oh, shit! Åh, oh, shit, du gjemte deg! She's about to run! God damn! God damn! Det var action! Jeg hadde vært noe øret i barten min, for jeg var så intens. Ja, det var fett. Åh, shit! Jeg ser på tiden ditt, Annika. Wow! God damn, det så bra ut. Den seieren er min. Og alle vet at den seieren er min. Og alle så det. Og jeg har gitt mest innsats her inne. Jeg gønner på. Hyggelig å være her, folkens. Nå er det min tur. Mange, har du sett videoen din? Nei. Dette er en karakter som møter mye motstand. Mange utfordringer. Han er usikker. Han prøver også å være en god person. Han prøver fortsatt å redde øyeblikket selv om han ikke har alle svaret. Dette er min eksplosjonsscene. Takk. Go right ahead and make my day. You see, I came here to kick some ass and chew bubble gum. And I ain't got no goddamn bubble gum. I'm too young to die. Deilig fall, det der, fra liksom så beinhardt til bare å skisse. Oi, oi, oi. Wow. Det er jo litt bad boys. Han er jo litt han kompanjongen til Will Smith. Han blir jo litt redd når du trenger. Så det er... Mikkel, jeg er jo Will Smith. Jeg har sagt det til alle at ikke jeg er kompanjongen. Ja, det er bare... Alle tror jeg er kompanjongen. Ja, du er det. Du blir det med en, du får litt høy skulder der. Ai, ai, ai. Dette er vanskelig å
kåre en vinner. Nei, du må få litt tid. Hold kjeft, da. Juryen har stått overfor en veldig tøff avgjørelse. Det har vært fire veldig gode bidrag. Juryen har til dels følt seg veldig alene om avgjørelsen. Det har den også vært. Allikevel har ikke følelsen stått i veien for valget som må tas. Og valget som må tas er tatt. Og vi har kommet da til en konklusjon. Og begrunnelsen, det er rett og slett alle bidragene svarte veldig godt til rammene som var klisjé. Men det er en som skiller seg veldig ut. Og det at det også da ender i en eksplosjon som foregår på en ekstremt klisjéfylt måte, det gjør at juryen har enstemmig selvfølgelig tatt en avgjørelse. Så juryen har da landet på et bidrag. Sånn. Er Badfella Martha Leivestad. Herregud! Hallo, slapp av! Herregud! Da skulle det være deg! Bare ta prisen og nyte den. Herregud, tusen, tusen takk, Mikkel. Tusen takk. Kanskje Truda? Det var en opplevelse. Han er mye tyngre enn dere skulle trodd. Tusen takk! Folkens, jeg håper dere koser dere med videoen. Tusen takk til Mikkel. Tusen takk for at du er her. Mikkel er faktisk ikon, stjerne. Han er stjerneskudd. Så sjekk Mikkel ut, veldig flink. Og jeg er glad i dere alle sammen. Tusen takk. Magan Gallery. Bra jobba. Du er Will Smith i mitt hjerte, Malte. Jeg var ikke reist da, Mikkel. Ekte Will Smith. Oh, wow.